Edrumen er hytte nær sjøen med panoramautsikt over fjord og fjell. Da kan den nyoppførte Rindalshytta på idylliske Nesøya i Sunndal kommune være noe for deg. Den ble bygd i 2012 og har fantastisk utsikt, markterrasse og gjennomgående høy standard. Den inneholder blant annet en koselig stue med åpen løsning mot et nyere og pent IKEA-kjøkken. Det er også et lekkert og moderne bad med badekar og dusj. Hytta inneholder 3 soverom, vaskerom og 2 hemser. Det er også mulighet for å kjøpe naustomt og båtplass. Beliggenheten er fantastisk, bare 100 meter fra sjøen og har gode muligheter for fiske, båtliv og bading. Vil du vite mer om hytta på Nesøya? Ta kontakt med Tina Haltbakk på telefon 416-41-933 eller send en e-post til tina@viseendom.no.